lagd en funksjon Les in Text. Ja. Hun IT-lærer ved Kuben videregående skole i Oslo. Lærere som henne med to bachelorgrader og etterutdanning i pedagogikk vanskelig å rekruttere til yrkesskoler. Spesielt når de kommer inn som ufaglærte pedagoger i undervisning. Så går de fra en lønn som faglært i IT-bransjen ned til ufaglært lærer. Men med unntak av yrkesfaglærere, fremmedspråklærere og lærere fra 1. til 4. klasse har de fleste faste stillinger i norsk skole mange søkere med godkjent lærerutdanning, ifølge rektorene. I deler av Nord-Norge og i distriktene det vanskeligere, viser den foreløpige rapporten. Det er få skoler som har store problemer med å rekruttere lærere, sånn overordnet sett. Det er ikke meningen at dere skal levere kode. Lærere i norsk skole som ikke har godkjent lærerutdanning ikke nødvendigvis uten utdanning, ifølge forskeren. For det første så har vi en gruppe med personer med universitet og høyskoleutdanning med pedagogisk utdanning. Vi har personer med universitet og høyskoleutdanning uten pedagogisk utdanning. Og vi har personer uten universitet og høyskoleutdanning. Den siste gruppen er ganske liten. Læreren med IT-kompetanse sier hun ikke kunne undervise på Kuben med bare godkjent lærerutdanning. Fordi det å undervise på en god måte på yrkesfag krever bransjeerfaring, det krever at du har vært ute i jobb. KS skal nå møte lærerorganisasjonene i tarifforhandlinger, og i fjor ble det streik. Det medlemmene sier at det vi sliter med å rekruttere er jo helse, altså alle de som jobber i helsevesenet. Overdriver du mangelen på lærere i norsk skole? Nei, jeg tror ikke det. Og jeg håper jo at NTNU sine tall egentlig stemmer, og at det er lettere enn det vi har trodd å rekruttere lærere. Men i våre undersøkelser så svarer nesten 40% av rektorene at det er nok så vanskelig eller svært vanskelig å rekruttere lærere.